Smølværingene var godt mann av huset for å få med seg premieren på kinodokumentaren Brødre av Vaslegården. Filmen, som også har mange scener fra Smøla, er en fortelling om oppvekst og samhold, røtter og tilhørighet. Aslaug, som er født og oppvokst på øya, fikk ideen til prosjektet da hennes to gutter, Markus og Lukas, var små. Premierekvelden var blant annet kulturrådgiver i Smøla, Laila Skare, til stede, og vi spør hva en slik film betyr for Smøla. Ja, det tror jeg betyr mye. Det er jo en profileringssak for Smøla. For vist oss langt utenfor egne regionsgrenser. Så det her har vi stor tro på. Også ordfører Roger Osen var til stede. En ordfører som har stor tro på prosjekt. Aslaug er en smølaværing. Dette er en film som også handler om Smøla. De filmer noe til Smøla. Og det er viktig for oss. Det er viktig for folkesjela vår. Det er en profilert, kjent filmskaper som kommer på Smøla, legger filmen sin her utpå, premieren sin her utpå, og det varmer oss, og vi gleder oss på det her. Nå møter de opp 2 timer før filmen startet, og smølaværingen er jo ikke vant til å møte opp så galt eller lenge færre nå startet, da. Og vi lokker med brus og kak, og de kommer lel. Jeg tror de gleder seg, og jeg tror de kjenner på at dette er noe som er vårt sett, og det er derfor de kommer. Omsider kom hovedpersonen selv, og Aslaug kom med hele familien til premieren i hjemkommunen Smøla. Etter den første applausen har lagt seg, klemmer og gratulasjoner var utdelt, kunne hun fortelle at denne kvelden var noe hun gledet seg til i lang tid. Gratulerer med dagen. Tusen takk, det var kjekt å komme hit. Og alle sammen som stod og ventet, det var helt fantastisk. Ja, det er vel ikke hver dag vi har fått sånne velkomster når du kommer på Smøla? Nei, det var som en varme som slo imot meg. Der sto alle smølaværingene og ventet på at jeg kom. Da ble jeg utrolig rørt, det må jeg bare si. Og det er noe med røtter og tilhørighet, og jeg føler at når jeg kommer tilbake nå på Smøla, så er det som å komme hjem, og det er liksom der alt startet, og du har jo med deg oppvoksen og barndommen gjennom hele livet. Så det var en fantastisk følelse å komme inn og se alle sammen, og sett alle ansikter, og du var så lys og varme da, mot meg. Det var veldig gøy. Før filmen startet, var det blomsteroverrekkelser fra Smøla-ordføreren, før Aslaug fortalte litt om prosjektet og bakgrunnen for det. Og det var en rørt filmskaper som takket publikum for at de kom til premieren. Utrolig rørende å se dere. Tusen takk for at dere har kommet hit. Det har vært en lang reise, og det føles litt uvirkelig å stå her nå etter så mange år. Det har gått 8 år, og har filmet en barndom og oppvekst med mine 2 sønner. Filmen handler om det å være barn og vokse opp og være brødre. Men den handler også om røtter og tilhørighet. Det handler litt om hvem er vi og hvem blir vi. Og ingen av oss kan jo bestemme våre foreldre. Men samtidig så kan vi også finne vår egen vei. Og jeg tenker at, ofte tenker på kontrasten da, mellom min barndom, som er oppvaksen her ute på Smøla, og kan du si oppvaksen her ute på Smøla, ja, i havgapet der stormene bles, og der vi kjenner den rå naturen. Mens i Oslo, midt i storbyen, så vokser mine gutter opp. Det er en liten bydel som heter Sagene, og de får et helt annet liv. Og jeg tenker mange ganger, er det riktig at de skal vokse opp der? For det er noe med at du kommer fra et sted som har satt så stort preg på dem. Og som er så viktig, for den er blitt. Så jeg har tenkt ofte det at det er viktig at mine gutter også får ta del i det. Så når de har vært på Smøla, så har de fått vært med på sjø. De har vært med og fisket, og de har sett i båten, til og med uten redningsvest. Det er nesten litt for gærlig. Og de har lært seg høyt ved, og de har blitt tøffe. Så jeg synes det var litt artig egentlig når det kom den diskusjonen, men har du filmet barna dine? Du filmet jo barna dine mot din vilje, og det måtte jo være utrolig tøft for de å oppleve, liksom. Og så var det en annen smølaværing som sa at, nei, vet du hva, ærlig talt, de har jo kysten i året, det her fikser de fint, og det tror jeg helt sikkert. De er sterke gutter, og jeg er veldig stolt av dem. De tør å stå i stormen og
vi viser på en måte litt motstand i prosjektet. Og det tenker jeg det veldig flott, for det ikke noe med at jeg skal bare begynne å filme, og så det helt uproblematisk. Det begynte med en tanke om at jeg skulle lage en vakker film og filme barndom. Og det begynte med at Lukas var 5 år, han var så utrolig klok og filosofisk. Og han kunne si sånne ting som: «Mamma, hva skjer med drømmene mine når jeg er død? Lever de fremdeles da?» Så det var så utrolig gripende og fint. Og det var jo utgangspunktet for filmen.